Eva! Har du hatt tid til å komme litt inn på kontoret mitt? Det tar ikke lang tid. 5 minutter. Hei, jeg heter Kim Fairchild. Jeg spiller Judith I Netflix-serien Post Mortem. Ingen dør på Skarnes. Jeg heter André Sørum. Jeg spiller Reinert I Post Mortem. Ingen dør på Skarnes. Og siden jeg og Kim spiller politi I serien, så tenkte vi like gjerne at vi kan avhøre resten av gjengen her også. Nå begynner vi. Hva var det I den blodposen? I den blodposen så var det jukseblod, eller så var det solbær-sirup. Så jeg husker bare at jeg var så sinnssykt kvalm da den nattaktagen var ferdig. Jeg hadde altså drukket så jævlig mye av det, enten jukseblod eller den veldig søte solbær. Jeg hadde sånn sukkersjokk. Du spilte jo at det smakte godt, Katrine. Jeg kjøpte det. Jeg savner dere. Tusen takk, André. Tusen takk. Ja, vær så god. Takk for at du trodde på den scenen der. Det gjør meg veldig glad. Dere sikre på at dere vil... Kom igjen! Ja. Odd Elias, hva visste du om kister før denne serien? Jeg visste ikke så farlig mye om kister før vi begynte å opptake av den serien. Jeg visste at de kom I forskjellige farger. For ved ringen kino der så har de en som oransje I vinduet. Kan du nevne 3 ulike typer treverk som kister lagd av? Jeg forventer at du kan det. Furu. Bjørk. Og selvfølgelig mahognibeiset kirsebærtre. Nummer 52 utformet I mahognibeiset kirsebærtre. Mahognibeiset kirsebærtre. Hva prisen på det greiene her da? Du interessert I en mahognibeiset kirsebærtre-kiste, André? For jeg har ikke prøv å lure, ikke prøv å lure meg. Jeg går ikke I fella, og jeg har ikke tenkt å dabbe kiste yet, altså. Det for sent det nå. Petter. Det må ha vært en visjon en gang I tida. Hvor blir det ikke lenger? Opp? Du kan jo kanskje fortelle litt om visjonen. Reisen til Post Mortem for min del har jo vært helt sinnssykt lang. Jeg var 14 år gammel når jeg først fikk ideen. Da satt jeg på ungdomsskolen. Læreren drev og snakket om hvordan I kapitalismen skal du være din egen lykkes smed. Så jeg tenkte sånn, det alltid tilfelle lurt å være sin egen lykkes smed? Og så begynte jeg da å leke med denne ideen om et begravelsesbyrå som på en eller annen måte litt selvforsynt. Jeg skulle nesten ønske at du var morderløs på Skarnes, ass. Så begynte jeg å skrive, og så var det kjempedårlig det jeg skrev. Og det var kjempedårlig. Så da tok jeg meg jobb I et begravelsesbyrå. Gjorde min research, skulle være der I et par uker. Nå har det gått 7 år. Jeg der fremdeles. Jeg har en begravelse I morgen. Jeg hadde en begravelse I går. Freelance filmmaker and funeral agent. Jeg og Kim har jo tatt og saumfart dere andres sosiale medier litt grann. Funnet et par ting der. Tenkte å stille dere noen spørsmål rundt det. Håper det greit. Hold dere fast. Ja, du har ikke spørsmål til Katrine om den svære bøtten med iskrem. Og spørsmålet da om du virkelig spiste all den isen. Og da synes jeg at du skal være helt ærlig om det. Altså, jeg spiste ikke en hel 2 liters isboks. Men jeg har sikkert spist det som det bildet av. Det var et spennende svar. Ja. Har du smakt is med seige menn? Det faktisk ganske godt. Det første du sa til meg, Kim, da du kom på audition for å spille Judith, så sa du, jeg sikker på at hun liker seige menn. Ja. Er det bare du er veldig glad I seige menn, og ville at produksjonen skulle kjøpe mye seige menn til deg? Jeg var glad I seige menn. Fitt, ja, vi har ødelagt seige menn for deg. Vi har ødelagt den gleden forever.
Har du tenkt å ta den der, eller? Nei, nå har vi en god faglig debatt. Ja, Elias. Hvor skal vi begynne med dette innlegget? 15. desember 2020. Kan du fortelle litt om dette rælet av et bilde? Litt artsy... Hva meningen? Hva det greiene? Okay, nå skal du få høre. Jeg har en datter. Og hun 4 år og tusler rundt midt I julestria, og vid henger jo ting opp. Og hun skulle jo ikke være noe dårligere, så hun fant et bananskall og tredde på dørklinken. Så det nå selvfølgelig blitt en av de faste juletradisjonene, selvsagt. Ja, den henger der fortsatt, den. Ja. Og vi har de feteste bananfluene I hele Norge. Petter! Ja? Det som det største og viktigste spørsmålet her, det jo det. Blir Judith en actionfigur? Det har vært veldig kult. Jeg vet ikke hvor man starter hvis man skal produsere en actionfigur, ja. Du har jo allerede startet. Jeg har jo den lille regneten på hylla rett foran meg her. Skal jeg hente den? Ja, hente den lille regneten. For det hører jo med. Jeg fikk jo 3D-printet hele casten som små figurer som jeg brukte da jeg skrev scener og blokket scener og planla scener. Og har du deg selv der, André? Jeg har ikke med min. Der André. Er du? Lille regneten. Lille Tusen takk for at du så på. Sjekk ut Post Mortem, Ingen død på Skarnes, som ligger ute på Netflix.